Ikke ferdig ennå, da. Ikke ferdig før den feite dama gir noen en blowjob. Språk? Feite person. Lokal. Hvis du ikke feit heller, hvis du er person med vekt. Problemet. Vektnedsettelse. Hvem skal du være? Jeg skal være Jonne. Ja. Ja, hva skjer her da? Den limer på skall. Har du hatt det? Se den huden da! Det så jævlig. Det veldig lik din ekte hud da. 100 år gammel hud liksom. En zombiehud. Lag den selv med flytende latex. Har du det? Ja. Fett. Har du det? Ja. Jeg fant ikke noen annen måte. Jeg har blåst opp en ballong. Ja. Kota er laget med latex. Flyt med latex. Ja. 10 ganger. 10 ganger? 10 ganger. Skal du spille i baris? Jeg som må nok det. Shit, ass. Det er de kule gutta i der, har jeg sett. Ja. Du har gått for sånn leopard slang. Det er ikke jeg som har funnet opp stilen, skal sies, men... Det er slange, leopard. Alligatorslange. Alligatorslange. Hva er det du da? Jørko. Er det Jørko? Ok. Få se på... Sånn, ja. Det ser man da. Hvem er du da? I am Gein. Har du laget kostymer selv, eller er det... Ja, jeg har faktisk sydd hele det selv. Ja. En av mine store hobbyer, og gjøre western... Ja, veldig... Nå surrer litt her, ser jeg. Ja, det... Ja, det er litt sånn... Jeg var litt full. Det var det. Ja. Sånn er det. Jævlig bra. Det er helt nydelig. Hvordan har du fiksa det her? Kjøpte da vindhusen, hva heter gardinen. Ja, så har du laget det seg? Nei, vi har den, Jan. Si det her! Det er helt sykt. Frilly. Jævlig. Ja, men det er lett å lage musikk ut da. Det er jeg i hvert fall bevisst i dag. Kåpe Klani, musikkvideoinnspilling. Det har vi Jerko. Thomas. Jonne. Nå er alle på posisjonene sine, dag i midten. I midten dag? Jeg filmer dag. Jeg er midten av verden. Det holder vel det. Thanks, posisjon. Alt jeg gjorde i sted hadde en veldig rare farver. Jeg kan si igjen. Hva skjer det? Kåpe Klani musikkvideoinnspilling. Happy little boozer! Du ser jo at det er det vi. Ser du ikke det da? Du har 5-strengsbass, ja. Jeg liker at du har tatt meg ben. Bruker ikke den da? Nei. Så vil jeg gjerne få påpeke at Bjørn er så dedikert til oppgaven sin at han er in character både i og utenfor shoots. Ja, faktisk. Ja. Mens resten av oss tar på oss varme klær og tepper og sånt. Ja, nei, altså, jeg vil ikke miste liksom, ja, karakteren, rett og slett da. Hva er det hette? Er det character? Nei, ja, det er det jeg liker å kalle det da. Ja, det er det du... Og du er midt i ditt S, du er i skauen, du har røyka litt, du bare er helt... Åh, det er så digg å føle på den roa, liksom. Der går introen, ah, deilig saksspill. Men det øker i tempo. Det var du ikke forberedt på. Det var liksom ikke helt det du hadde forventet. Og det øker mer. Så jeg har ristet litt på hodet, hva skjer nå, liksom?
Forvirring går til litt panikk. Ok, hjertebanker raskt. Ta deg til hjertet. Dette her er ikke sånn som jeg vil ha det. Oi, kjemperedd. Fanskjer. Å nei. Nå går du fra forvirring til frykt. Sånn, ja. Det er nydelig. Rolig nå. Rolig nå. Rolig nå. Faen, hvilken tonart går det her, ja? Hva er egentlig tempo på dette? Få se på øya dine. Jeg vil se redde øyne. Så, ja. Enda mer ansiktsuttrykk. Kom igjen. Forvirring. Jeg klarer ikke. Hvor er jeg på bassen? Hvilken tonart går det i? Hvor går det? Da kjører vi. Du ligner på Ollis fra Black Hat. Du ser en blanding av Ollis og Jans Grønnes. Velkommen til Hamar. Skauen i Hamar får du. Oi! Det var en hatt! Se på hatten! Det er en hatt! Ah! Hvordan holder du hendene dine varme, Kai? Press! Og dette er veldig spesielt. Vi klarer det, men vi klarer det. Jævla bråd og tilbake. Vi klarer det godt på øya dine. Så der, ja. Litt om riggen her. Riggen? Det er en femstrengs bass. Det er en femstrengs bass med tendenser til... Ja, eller, men jeg bruker mest i fire, da. Sånn som... Og dette er ting. Og det er også en, noe som heter kabel. Nytt wireless-system. Det er den der du styrer tingene med. Nei, det her er av og på da, hvis jeg skal spille. Jeg vet at man trenger kabel for at det blir lyd, så det er jo veldig bra at du har... Nei, hvis du tapper, ikke tapper den, det blir bråkutvert. Det jeg tenker er at for en stor illusion, når dere ser bandet derfra, så tror dere at hele bandet er spiller. Så er det faen ingen i bakgrunnen. Smoke and mirrors, man. Hva ser du i gang? Snur. Alt er en konspirasjon, skjønner du? Det er... De som skal ha deg til å tro at det er hele bandet her. Du må snuble litt, Alex, mens Kai snurrer. Men vi vet bedre. Fordi vi er de. Takk. Eller noe. Jeg spiser ikke fusion. Ok, er du klar til å... Gi tommel opp når du er klar til å begynne å twitche. Så skal jeg instruere deg. Går det greit, eller? Hold den nå, men der er strålende. Ja, det er ikke bra, det der. Fint, ja, strålende. Nydelig, og så... Ja, ligger det der, ja. Og så bare ligge sånn. Nei, fantastisk. Og så rykker du litt, sånn små rykkinger. Gjerne hoste. Fantastisk. Jeg tror vi hadde den her, ja, faktisk. Hvordan føltes det? Veldig bra. Veldig bra. Den er på toppen av verden. Aldri følt meg videre. Og nå er neste skritt der. Nei, nå har jeg død, vet du. Så nå har vi noen andre død. Gråte litt, gråte litt. Og så spruter Jon Espen. Og han bodde... Åh! Sånn ja. Og så... Jeg kan ikke se, jeg kan ikke se. Ok. Fint. Fint, det er sånn! Det er sånn, tenker Kai! Det er trappet! Du traff naboens bil! Den fine bilen da. Beskytt bil! Godt jobba! Er du klar? Ja! Så må han komme seg ut da. Skal vi sette den på gløtt, Bente? Skal vi sette den på gløtt? Tidlig sent! Ja! Har du meningen at de vil skulle trille ut? Ja, tenkte jeg var fett. Men, Jeg har jo ikke noe å holde meg opp. Sånn da! Ja. Sånn. Ja.
okay. En... Eller skal jeg ta i jakka? Skål! Fantastisk. Og så kan du skåle med Jon Espen. Vent. Nå har du masse sånne stafasjer da. Men han sier det er greit. Skål! Han sa det er greit. Skål! En gang til. Herlig bunk. Strålet da. Hei. Status. Status at vi har fått oss noe gøtt å drikke. Ja. Vi er nå deilig, midt. Deilig varm kaffe. Ja, og så er vi midt i drapsscenene. Hvem er det som skal dø nå? Alle skal dø, utenom Dag. Og deg, Morten. Selvfølgelig, vi vil jo ha dere i livet. Så jeg tenker at det er jo Dag nå som skal ta dette bandet videre og tjene mye penger. Ja, dagfest. Nå trenger du ikke å virre så mye rundt, bare stå stille og ta knot med å få fram gunneren. Kom igjen! Kom igjen, mer knot! Mer knot! Det er nydelig, takk. Ja, det er gunneren. Ta misten gjerne en gang. Ta misten. Der ja. Sånn, og så skyter du deg, og så tar du huet. Ikke så fort du kan bakover nå, Bjørn. Tryne, og så bikk. Ok, klart. Det var litt tricky det der. Skal du bakover. Kom igjen, Alex, ta den imot. Opp med beina. Der ja. Ja, det er fint. Det. Det ser kjempebra ut. Fortere, Jostein! Fortere, Jostein! Sånn ja, frem og tilbake. Fort! Det er dritbra, det er sikkert. Hallo! Vi skal spille filmen på da. Ja, det lukter køm her. Er det noen som har rapet, eller? Hvem sa det? Oi, nei. Oh, nå trodde jeg det var noe viktig. Det må vi jo legge. Ja, det er fint det. Kjør! En gang til. Sånn. Fint. Det er greit, da har vi det. Nå skal Jostein dø, så du er i ferd med å dø du også. Men du gjør akkurat det i bakgrunnen. Nå holder du på å dø, faktisk. Du er desperat, tar deg til brystet. Uttidig kanskje. Sånn ja. Oi. Ok, fint. Det er bra. Du vil bare ligge noe der. Fantastisk. Det var helt perfekt. Strålende, Jostein. Dag, nå er låta over, og du innser at alle andre har deva. Og så blir du jævlig oppgitt, og så sier du, faen, jeg er for noen idioter, og så går du. Herre, Kivo, Arra, Jaska, Nesna, ja, Herre, Vitto, Vodka, Søgna. Vodka, Søgna. Men alle, bare ligg stille så skal jeg ta en siste.